Mitt navn er Håkon Dagestad, 29 år gammel, er seniorrådgiver i First House. Politikere har et behov for å løse problemer. For at de skal kunne løse et problem, så må du først vite om det. Det har jo skapt et behov for det vi gjør, å få næringslivet til å forstå politikk, og få politikerne til å forstå næringslivets behov. Det handler altså rett og slett om å hjelpe politikerne å gjøre kloke valg. First House er et PR-byrå bestående av folk som selv sier har stått i stormen. Jeg var jo stabssjef og så pressesjef for Erna Solberg. Og det trykket som er rundt en partileder, det er ganske heftig. Særlig gjennom en stortingsvalgkamp. Og det startet med at jeg ble veldig engasjert i ja til EU. Og det er egentlig sånn det starter, med et engasjement for samfunnet. Og så ble det Unge Høyre, og så oppover i Unge Høyre, og så ble det Høyre, og så ved siden av det politiske engasjementet så studerte jeg PR og kommunikasjonsledelse. Og da er jo dette et veldig naturlig sted å være. Om det er en organisasjon, om det er et idrettslag, om det er politikk, så vise engasjement, jobbe med flere ting, få bred erfaring. Det tror jeg er kjempeviktig. Og så tror jeg det andre er å ikke drive med karriereplanlegging. Ta det som det kommer, men når du er et sted, så kan du gjøre en veldig god jobb. Og så vil det bli lagt merke til, og så vil man komme seg opp og frem.